seiling er utrolig morsomt. Det er forskjellig hver gang vi er ute og trener. Vi har forskjellig vind, det er bølger. Når det blåser mye, så er det utrolig mye action. Og det er det jeg synes er morsomt. Man skal være fysisk sterk, og man har mye taktiske elementer og tekniske, som man må hele tiden jobbe med. Ambisjonen min er å bli så god som jeg kan bli, da. Gjøre mitt beste og prøve å holde fokus på hver treningsøkt. Jeg tror man aldri kan bli utlært i seiling, og det er noe av det som gjør det utrolig gøy å drive med.